Hallo og velkommen til RTV. I dag det tirsdag, og vi får det kulturelle alibi. Sist torsdag åpner det to nye utstillinger på Rogaland Kunstnersenter på Nytorget. Og i kveldens kulturelle alibi så skal vi presentere begge disse utstillingene. Men vi vil først starte med Anne Bekkelund og hennes klinkekulespillet, som er en opplevelse vi vil anbefale til alle våre seere. Så gå på Nytorget og få med denne unike installasjonen. Men jeg spurte Anne Bekkelund hva som ga henne inspirasjonen til nettopp dette arbeidet. Klinkekulespillet er en installasjon som ikke varer så lenge tid, men det viktige er at man kan ta med seg opplevelsen av klinkekulespillet med seg når man går. Og det er det som er liksom hovedpoenget i konseptet mitt, er at det er opplevelsen som er det viktigste. Vanligvis så henger jo kunst på veggen eller står i rommet, og man kan kjøpe det og ta det med seg. Det blir verdsatt ut fra hva det koster og sånne ting, da. Men nå er det mer en slags lagt vekt på at det er den individuelle opplevelsen som er viktig. Sånn idémessig så er det mange lag. Det første er jo selvfølgelig det estetiske, det ytre, fargemessig, form, rom. Jeg er veldig opptatt av at det skal være vakkert. Så kommer selvfølgelig assosiasjonene, som er klinkekuler, som er alle har en eller annen assosiasjon til klinkekuler. Det er et sånt felles menneskelig lekeinstrument, det har vært gjennom alle tider, til fra 500 år før Kristi fødsel hos egypterne. Og det som er den viktigste form for kommunikasjon, den mest primitive form for kommunikasjon, er å leke. Og det synes jeg er veldig spennende, fordi at da kan alle betraktere, alle publikummere som kommer inn, kan ha noe felles. Man starter med likt utgangspunkt, da, at man er et menneske som kan leke i utgangspunktet. Og på veggene så er det foto av klinkekuler, og de fotoene har jeg tatt ved hjelp av veldig sterkt lys. Sånn at lyset spiller en avgjørende rolle. Lyset gjør at kulene i rommet forandrer seg, og fargekombinasjonen på fotoene forandrer seg. Så derfor så har jeg skrevet en del om lys da, i en sånn liten folder som ligger på utstillingen. Det her med at det er lys som skaper forandring i rommet, og både den illusionistiske rommet og det konkrete rommet. Hele konseptet startet for ett år siden, 11. november, fordi da gikk jeg en tur. Jeg jobbet på sykkelfabrikken i Sandnes. Jeg hadde leid meg der for en periode, og hadde ikke noe særlig å jobbe med, så gikk jeg en tur, og da fant jeg de første 3500 kulene på en strand langs Gansfjorden. Og så satte de i gang på den måten, og det var en veldig tilfeldighet da, på en måte, men samtidig for meg veldig riktig at det var det jeg skulle jobbe med. Og så jobbet jeg i 8 måneder på sykkelfabrikken med forprosjektet og idéarbeidet og sånne ting da. Og sykkelfabrikken er jo et fantastisk sted, fordi det er 13-14 kunstnere som jobber i et ganske åpent atelierfellesskap, men samtidig så har man hver sin lille bås, sitt atelier. Og faglig så er det en styrke, og det å vite at man alltid kan gå til noen, alltid er det noen der. Så for meg har sykkelfabrikken vært helt avgjørende i dette prosjektet, faktisk. Og jeg visste jo ikke at Rogaland er et klinkekuleområde, faktisk. Det er jo millioner av klinkekuler som lagres i Rogaland hele tiden. Disse leketøysfabrikantene, de importerer fra Kina og Taiwan og Mexico en masse. Det kommer masse båter til Stavanger med klinkekuler. Det brukes til i oljerørene når man skal dempe trykket i oljerørene. Og da pumper de gjerne ut liksom en 3-4 millioner av gangen, da. Thank you.
Men det var altså når Anne Bekken hun jobbet på Sandnes at man fattet interesse for arbeidet hennes med klinkekulene. Det var andre også som fattet interesse, for hun fikk prosjektstøtte fra Vederlagsfondet til å gjennomføre dette prosjektet. Vi er litt fri om at det første stedet du viser. Det er litt kjekt fordi vi følte at den hadde litt grann med Sandnes og oppstarten på prosjektet å gjøre. Senere så skal utstillingen vises både ved Trondheim og ved Hordaland Kunstnersenter i 1993. Jeg tror nesten at vi får overlate til publikum å oppleve hva den utstillingen er for noen ting. Men jeg vil i hvert fall ønske deg, Anne Bekkelund, lykke til videre på de fremtidige visningene dine. Jeg får håpe du blir vellykket her i Stavanger, slik at du tar godt imot når du kommer videre til Trondheim og Danmark. Så kan du komme her. Tok igjen deg helt fort. Vi har sånn tradisjon her om at vi tre jentene i galleriet, vi gratulerer deg i utstillingen med en rose og fransk vær. Takk. Og jeg har tenkt å bruke sjansen da, men det står så mange mennesker å høre på hva jeg sier. Og bringe den takken videre, fordi at Sissel nevnte jo Sandnes, men det var jo da sykkelfabrikken i Sandnes jeg var på i 8 måneder. Og det var veldig viktig periode. Så jeg har lyst til å bringe den videre, takken videre da, til alle sammen som jobber der. Noen er her nå, men jeg vil nevne en spesiell da, som også har betydet mye som kunstig støtte etter at jeg reiste derfra. Og hun også representerer sykefabrikken som sekretær der. Susanne Christensen skal få den videre. Vær så god. Kom igjen. Det fortjener det. Det er jevnlig profil på Galleri NK denne gangen. Vi skal starte med den av de tre utstillerne som bor nærmest. Og det er Tone Hoppestad, men jeg kan ikke se Tone. Der er Tone. Tone Hoppestad er en av de sist tilkomne medlemmene i NK. Hun er utdannet innenfor faggruppen metall. Og jeg må jo si det som det er at vi har sett svært lite til henne foreløpig. Du var med på valgutstillingen til NK i fjor med arbeidet som du hadde fra diplomoppgaven din. Ja. Og dette er faktisk det første arbeidet du ser. Etter det. Så du har gitt oss en liten overraskelse, for det viste seg jo at du hadde andre strenger å skulle få enn metallarbeidene dine. Så trearbeidene i utstillingen, det er altså Tone Hoppestad-trene. Neste utstiller kjenner vi faktisk litt bedre til. Det er Turi Granstad Oliver. Og det er Turi henne. Turi kjenner vi alle sammen i distriktet, for Turi har stilt ut i så mange sammenhenger de siste årene. Vi kjenner deg som tekstiler, men du er jo blitt helt fetet av papir. Og det kommer vel også av tilknytningen til sykkelfabrikken, som jo i sin tid når de startet opp, også startet opp et papirprosjekt. Og det ser ut som det har smittet. Den tredje utstilleren, det er Karen Erland. Karen, der er Karen. Du bor lengst vekk, helt ute på brynet. Karen er også en av disse tilkomne i NK. Og vi har riktig nok sett litt til deg i distriktet her i det siste. Men vi er veldig glad for at du har vært med på å lage arbeidet til denne utstillingen her. Jeg synes at det er et godt og sammenfølgelig trekløver vi presenterer denne gangen. Så jeg får håpe at publikum, nå er det jo så mange her, så dere opplever jo bare hverandre nesten. Men det hadde jo vært kjekt om dere kom tilbake når du var litt stillere, fordi at det slår meg i dag at vi har i grunn to utstillinger med to helt motsatte opplevelser. Det ene med den fascinerende opplevelsen med klinkekulene som er litt spesiell, og så kommer du opp i galleriet her, hvor det nesten er en sånn meditasjonsstemning.
Jeg håper dere kommer tilbake, som sagt, når det er litt tomt i galleriet. Og så vil jeg ønske dere tre gratulerer med dagen. Som sagt, dere har gjort en kjempeflott innsats. Vi har fått en ny tid for dem. Så jeg skal få en ruse der, og sånn for tre. Nå, gratulerer med dagen. Bye.